natt når jeg våkna. Så det sånn gul bjørn her. Så jeg greier ikke å åpne øyet. Helt til København, og her blir vi en stund, fordi vi har akkurat ikke flyvert videre til Qatar. Så nå driver vi og ser om vi finner en annen løsning på dette her. Bukker om, samarbeider med SAS. Ribi! God stemning! Der var den på! Nå har vi fått hotell for natta, og så skal vi ta fly til Frankfurt. Eller til Nairobi via Frankfurt i morgen tidlig. Nå er det frokost på flyplassen. Ok, nå har vi vært her i Kenya i to uker. Og nå tenkte vi at vi skulle se litt av hva vi har gjort disse to ukene. Yeah, let's go! Let's go! Blir det mål på kamera? Det blir mål på kamera! Yes!